Jeg var imot. Jeg var veldig imot det. Men gullen skulle på død og liv av den jæskla datagreiene, den der World Wide Interweb og... Du tenker på internett? Når internett blir lange og kulla setter inn, det tesser og tesser. Det var ikke dum! Jeg står her nå, står det. Velkommen, står det. Jo, takk for det, takk for det. Skal vi se manualen her? Skal vi se, jeg står her. Det første vi må gjøre er å koble til musa. Koble til musa? Jenta sa til gutten som satt der i trusa. Kan ikke du komme hit og koble på musa? Og gutten syntes det var moro med dette. For han fikk da jenta på musemøte. Musa her. Det er musa der, ja. Det er ordentlig mus også. Se her. Musa. Hvis du vil inn på internett, må du gi kommando. Maskin, jeg vil inn på internett. Prompte. Kom igjen, maskin. Vær litt kul, da. Nei, vi er venner, ikke sant? Maskin, dette tolererer jeg ikke. Inn på internett. Svarte helvete. Få meg inn på internett, da. Nei, faen, hva er det pipinga der for det? Gull! Nå piper det også inn i helvete som jeg gjør! Nei, det er ikke øreshus! Så for å komme inn på internett, da må du trykke her, ikke trykke sant? Trykke der, ja, greit. Mm. Sånn, det er trygt. Trygt og godt, som brula sa for å satt i spiral. Hallo, er det noe der? Vent, du må vente, tror jeg. Faen, venting er det verste jeg vet. Jeg går og tar meg en dusj i stedet. Det går så jævla trengt, det maskinet her, ja. Ja, du, nå har du fått advarsel om at du har virus. Ja, jeg har virus, ja. Det synes jeg er klødd. Jeg har halsen ned i dag. Jeg tar med litt hostesaft og litt solat. Det er maskinen som har fått virus, da. Er det? Ja, man kan få litt solat den også, da. Nei, nå stopper han helt, nå. Sånn, jeg fikser han det. Skrivmaskinen er mye bedre. Det er jo dataprinter, vet du.